Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan faktorisere annengradspolynomer ved hjelp av nullpunktsmetoden. Og vi kan skrive opp et generelt annengradspolynom da, skal vi se hva det er. Det er a x i annen pluss b x pluss c. Og dette er et uttrykk av annen grad, fordi den x-en med høyest eksponent er av grad 2. Så derfor sier vi at det uttrykket her er av annen grad. Det er et polynom fordi det inneholder flere ledd. Ordet poly betyr flere, så dette her er et uttrykk da med flere ledd. Hvis vi skal faktorisere det uttrykket her, så er løsningsmetoden ved at vi skriver a, altså faktoren foran x i annen leddet, hvis det er noen faktor her, hvis ikke så skriver man jo bare igjen. X minus x1, og ny parentes, x minus x2. Skal vi se på hvordan vi gjør det. Først kan vi bare nevne at x1 og x2, det er løsninger av annengradsuttrykket, altså vi finner nullpunktene til annengradsuttrykket, og da gjør vi jo det med ABC-formelen da. Vi skal se på et eksempel hvordan vi skal gjøre det her i praksis. Vi kan ta 2x i annen minus, minus x minus 3. Det skal vi nå faktorisere. Og det første vi gjør er å finne nullpunktene, så da setter vi uttrykket lik 0, og så bruker vi ABC-formelen på dette, og ABC-formelen den fungerer sånn at vi skriver x, eller finner jo egentlig både x1 og x2, men formelen er i hvert fall minus b pluss minus roten av b i annen minus 4ac delt på 2a. Og a, b og c, det finner vi igjen i uttrykket. A er alltid faktoren foran x i annen leddet, så denne a-en er 2. B, det er faktoren foran x-leddet, og da ser vi det er bare et minustegn, men det er allikevel en faktor foran, det må vi huske på. Så den er minus 1, og c, den er minus 3. Og så må vi da løse det uttrykket her to ganger, en gang for pluss og en gang for minus. Og gjør vi det, så finner vi ut at, ja, vi kan jo skrive det opp, x, det blir jo da minus b, så da blir det minus minus 1, for b var minus 1, og så skriver vi pluss minus, så får roten av b i annen, og da får vi minus 1 opphøyd i annen, minus 4 ganget med a, det er 4 ganget med 2 ganget med c, som er minus 3. Minus 3 på den måten her. Og så må vi prøve å strekke rottegnet over sånn. Og så tar vi nevneren, den er jo 2a, så det blir 2 ganget med 2. Det er jo da bare 4. Så kan vi rydde litt opp her. Minus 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 1, det er jo 1. Så får vi pluss minus. Da tar vi rottegnet. Pluss minus betyr at dette her skal regnes ut to ganger. En gang for pluss, og en gang for minus. Minus 1 opphøyd i annen, det er jo også 1. Og så får vi minus. 4 ganger 2 er 8, ganget med minus 3. Det er jo 24, så alt dette her blir minus 24, og så har vi et minustegn foran, så da får vi pluss 24. Det er litt hyggelig, fordi at da ser vi at 1 pluss 24 er 25, og 25 er et kvadrattall delt på 4. Og da får vi til slutt her 1 pluss minus kvadratrota av 25 er 5 delt på 4. Og regner vi ut dette her da, skal vi blas litt lenger ned. Så kan vi se at den ene løsningen, da regner vi ut for pluss, kan vi skrive x1. Da blir det 1 pluss 5
delt på 4, og det er 6 delt på 4. Skal vi se, 6 delt på 4, eller hvis vi faktoriserer 3 halve. Da er det den ene løsningen. Den andre løsningen, det får vi når vi regner ut med minus. 1 minus 5 delt på 4, og da får vi minus 4 i teller, og 4 i nevner, og dette blir minus 1. Men poenget nå er at vi har funnet x1 og x2, som vi nå kan bruke i løsningsformelen som vi skrev helt til å begynne med. Så jeg lager en sånn liten rute her, og da sier vi som følger, vi begynte med 2x i annen minus x minus 3. Og hvis vi da skriver om og bruker det uttrykket her, så ser vi at a var 2. X-en skal vi ikke gjøre noe med. Og så får vi minus x1, og den har vi regnet her, så da blir det minus 3 halve. Og så får vi x minus minus 1, så da blir det x pluss 1, her sånn. Og da har vi faktorisert det uttrykket som vi startet med.